Sikker på at jeg ikke skal kjøpe kjorte. Ja, men jeg er bare sånn... Se den der clothing, se den der dropper her. Ja, backpacks. Ok, nederst og olje. De største. Skal jeg få Dora, Ole? Ole, se på Dora. Veldig. Åja, den der kastet i hjelmen, jeg tok ikke ut så mye. Vant da. Nei. Du mister penger da på deg hvis du dør. Nice. Jeg vet ikke hva han lå på meg. Skal han dønn kjøre meg helt til Kavala? Hva faen er politiet gjør det uansett? Herregud. Jeg plukket opp en dritt fra alt der borte. Du er i fengsel nå, Magnus. Ja. Åh! Jeg vet ikke så greia nå. Hvordan åpner jeg inventory? Og Windows. Er du der? Jeg kom da. Jeg trenger jailbreak. Kanskje jeg tar en brille, ja. Er du alene? Hvor er det som er gjengen her, da? Hvor er det som er lyset her, da? Dubi er på vei til fengsel. Jeg er skjøt på foten, så jeg har søkt. Takk for at Dubi lurte meg til å skjøte dem. Kom og skjøte meg, Axel. Skal du ta hele igjen, da? Kom da. Det blir litt... Hvor du er, altså? Er det server 1, 2 eller 3? Hva server er det? 1? Det er det som kommer nå. Hvor kjøper sånt der fiksebiler? Shop. Shop, hva da? Nei, Magnus, hvordan, hvor begynner jeg?